Denne videoen her har jeg tenkt å vise hvordan du kan bruke inndelinger for å ha spesiell sidenummerering. Det kan ofte være hvis sidenummereringen skal starte etter et visst antall sider. For eksempel ikke side 1 for siden, og ikke side 2, som i dette tilfellet er innholdsbetegnelsen, men fra og med side 3, som innledningen vi starter på. Og hvis den også skal slutte før vedlegg starter, at du ikke skal ha sidenummerering der. Da må du bruke noen triks for å få dette her til. Vanligvis når du setter inn sidenummerering, som jeg har gjort her nå, så kan du også gå inn i bunnteksten og se at det er noe som heter annerledes første side. Når du haker på den, så vil aller første siden i dokumentet oppføre seg annerledes. Det vil si at det kanskje nummereringen ikke vises, eller toppteksten, men vil da gjelde fra og med neste side igjen. Så det er kun første siden som kan vise annerledes. Derfor så skal vi gjøre noe annet enn bare å bruke denne annerledes første side. Hvis du har aktivert annerledes første side, så må du sørge for at den deaktiveres, altså ta vekk haken på den, altså spesiell første side. For det er den kommer til å forstyrre når du bruker inndelinger. For inndelinger gjør at hver del får en slags første side i dokumentet. Det kommer jeg tilbake til. Så jeg har satt inn sidenummerering på alle sidene, og ikke gjort noe mer spesielt enn det. Som jeg sa, jeg vil da at nummeret på side 1 og side 2 skal være skjult, altså det skal ikke være noen nummerering, men fra og med side 3. Så fra og med denne her siden, så skal dokumentet ha en annen utforming enn første og andre siden. Det jeg må gjøre, dette her kan ofte være en liten øvelsesak, men følg nøye med hvordan jeg går frem for å få dette her til. Jeg står på tredje siden, eller den siden du ønsker at nummereringen skal starte fra. Og så går jeg på sideoppsett og velger skift og kontinuerlig. Altså fra og med denne siden skal det være noe spesielt. Da har jeg satt inn en inndelingsskift som sier det. Og som jeg også sa, at det aller siste siden, som er da vedlegget i dette tilfellet her, skal heller ikke ha nummerering. Det er ofte, eller kan være, at det er et krav eller vanlig rutine, eller det er vanlig å gjøre. Så da gjør jeg det samme, sideoppsett, fra og med denne siden her, så skal det også være litt spesielt. Nå har jeg bare satt inn to inndelinger fra side 3, som teksten min skal ha sitt nummerering på, og siste siden, som i dette tilfellet er vedlegg. Foreløpig så kan jeg ikke bare fjerne nummereringer fra første og andre siden, for de henger foreløpig sammen. Jeg må da gå i bunnteksten på side 3, der jeg har satt inn at denne her skal være spesiell. Bunnteksten på side 3. Og så lenge du har satt inn at denne er spesiell fra og med denne siden her, så ser du at denne her koblet til forrige er aktivert. Det vil si at det som skjer i bunnteksten er sammenhengende for alle de sidene enn så lenge. Men hvis jeg kobler fra den, nå tok jeg og deaktiverte denne her, så vil det si at det jeg gjør på de foregående sidene skal ikke henge sammen på side 3 og utover. Da kan jeg faktisk manuelt bare slette den, delete, på tastaturet, og jeg kan se at her er det ingen nummerering nå. Heller ikke på første siden, men fra og med tredje siden er det. Det kunne jeg ikke ha gjort hvis jeg ikke hadde brukt inndelinger. Da må jeg gjøre den samme prosessen på siste siden.
som er da side 8 i dette tilfellet. Går jeg i bunnteksten her, så ser jeg at jeg har muligheten til å gjøre den spesiell, at jeg kobler fra. Nå er den deaktivert, så den er ikke blå lenger. Og da vil det gjøre at jeg kan gjøre det jeg vil i bunnteksten på denne siden her, uten at det påvirker de forrige sidene. Sletter jeg den manuelt, og jeg vil se at det fortsatt er nummerering side 7, og ikke side 8. Så du må holde tunga rett i munnen to steder, altså fra den siden du ønsker å gjøre noe spesielt, som da vil være at det her skal være sidenummer, og den siste siden, der det også skal være noe spesielt, at det ikke skal være sidenummer. Så må du koble fra på de to sidene der, og så kan du slette sidenummerering, enten de to første sidene som jeg gjorde først, eller den siste siden som jeg gjorde til slutt.